Vann og energi. Det meste av det vi gjør er avhengig av nettopp vann og energi. Spise, drikke, produsere varer, kvitte oss med avfall. Vann og energi er helt uunnværlig i livene våre. Tilgang til disse elementene er essensielt for en god livskvalitet. I Pipelife jobber vi med grunnleggende elementer i vår samfunnsmessige infrastruktur. Våre tjenester og produkter er til stede nesten overalt. Og hva det er vi gjør? Vi leverer plastrørsystemer for trygg transport av vann, avløp og energi. Ved våre to fabrikker i Norge utvikler og produserer vi rørsystemer til norsk vannforsyning, spillvann, overvann, drenering og kabelvern, og skikkelig store rørsystemer for bruk som sjøledninger i industrien, i kraftverk, i avsaltingsanlegg, med mer. Vi er spesielt stolte av våre lange rørledninger i polyetylen. Disse korrosjonsfrie og miljøvennlige rørledningene er utviklet og produsert i Norge, og har en rekke ulike bruksområder. Drikkevannsforsyning, avsaltingsanlegg, kjølevann til kraftverk, utslipp av renset avløpsvann, beskyttelse for elektriske kabler og oljerørledninger. PR-rørene våre er sterke, motstandsdyktige mot kjemikalier, tåler store belastninger og passer derfor godt i alle typer omgivelser. Pipelife er med på hele prosessen. Fra prosjektering til produksjon, transport og installasjon av rørene. Kontinuerlig fokus på de små detaljene sørger for høy kvalitet på sluttproduktet. Gjennom innovasjon og ved å investere i teknologi er vi i stand til å produsere og levere PR-rør med lengder og dimensjoner som overgår alt annet på markedet. 2,5 meter i diameter, 600 meter langt, og vi vet vi kan mer. Nå er det ikke alltid størrelsen det kommer an på. I vårt tilfelle henger imidlertid størrelse nært sammen med kvalitet, kapasitet, kostnad og ikke minst bærekraft. Og alt dette teller. Når det gjelder kvalitet og kostnader, har vi lengre rør, noe som betyr færre skjøter og mindre sveising. Våre rør er sterke og har lang levetid. Vi mener imidlertid også at miljømessige hensyn og det karbonavtrykket vi etterlater oss, er viktig. Levering av rør til et typisk prosjekt krever transport av flere tusen meter rør over store avstander. Vi transporterer våre rør med slepebåt. Og ett enkelt slepefartøy kan transportere samme lengde rør som flere hundre lastebiler. Resultatet er et vesentlig lavere CO2-utslipp, til en brøkdel av prisen. Våre rør har god flyteevne, er svært fleksible og har god utmattingsfasthet, noe som gjør transport i sjø uproblematisk. Rørene er konstruert for mye større belastninger enn dette. Så langt har vi gjennomført mer enn 100 vellykkede slep til Europa og andre land i Middelhavet, samt til Sør-Amerika og Afrika. Vel fremme på anleggsstedet tilbyr vi vår ekspertise i forbindelse med sveising og montering. Om nødvendig kan vi også bistå i planleggingen av installasjonen. Vårt mål er alltid å bistå konsulenten, entreprenøren og sluttkunden til alt fungerer som det skal. Det kreves ikke sofistikert utstyr for å senke rørene, og installasjonen kan gjennomføres som en sammenhengende operasjon. Med kontrollert lufttømming og vannfylling kan man senke rørene med en hastighet fra 500 til 1000 meter i timen. Under vann har PR-rørene våre nesten ubegrenset levetid. Speilsveiste skjøter og flenseforbindelser gir robuste rørledninger. Selvfølgelig er rørene også utformet for å motstå naturkatastrofer og klimaendringer. Vi prøver alltid å finne den mest miljøvennlige løsningen i alt vi gjør. Vi følger nøye med på hvert steg i prosessen for å ha så liten innvirkning på naturen som mulig. I Pipelife har vi produsert PR-rør i mer enn 50 år. Og vi har opparbeidet oss en unik ekspertise. Vi jobber med de største konsulent- og entreprenørselskapene verden over.
og vi legger aldri bånd på vår kreativitet. Vi inngår aldri kompromisser med hensyn til kvalitet eller miljø. Vi gjør alltid vårt ytterste for å bidra til økt livskvalitet ved å tilby løsninger som sikrer trygg transport av vann og energi.